Da har jeg fått besøk av Trond Aas fra selskapet Attensi. Trond Aas medgründer og en av to administrerende direktør i selskapet. Og Trond representerer et, ja, vi kan kalle det et nisjeprodukt, men det ikke et produkt i den tradisjonelle forretningssystemformen som jeg da vant til å vurdere. Dette en læringsplattform, og vi skal bruke noen minutter i dag på å diskutere og snakke og samtale om denne plattformen. Men Trond, selskapet Attensi jo kanskje for noen litt ukjent. Kan du si litt grann om historien bak Attensi? Ja, så Attensis grunnidé egentlig at dersom du skal påvirke adferden til mennesker, så må du la dem trene repetitivt på den adferden du ønsker på i realistiske systemer. Så vi bygger simuleringer av realistiske systemer og arbeidsprosesser som vi bruker spillifisering, gamification på, for å drive repetitiv trening og en følelse av mestring i løsningene. Og vi kombinerer de to for å skape resultater. Så det konseptet. Så vi lager egentlig simuleringer på spillteknologi som ansatte trener på. Jeg som har holdt på noen år med tyngre og krevende ERP-implementeringer, jeg har jo merket meg at det noe som heter brukeradopsjon. Og brukeradopsjon jo en risikofaktor i alle prosjekter. Og det vel denne brukeradopsjonen dere skal forsøke å løse. Det helt riktig. Det helt riktig. Vår påstand at den eneste måten å få folk til å ta til seg nye prosesser, å trene repetitivt. Og vi bygger da simuleringer på nye IT-systemer, ERP-systemer, som folk trener på for å lære seg prosessene. Kan man si at produktet, eller konseptet Attensi Technology Platform, et generisk konsept på en måte som kan brukes i mange former for opplæringer, men også innenfor forretningsprosesser? Det helt riktig. Det helt riktig. Så det å drive med spillbasert opplæring i forbindelse med å lære forretningsprosesser, det bare en av mange måter å bruke denne plattformen på. Ja, det riktig. Vi har et eget produkt som retter seg mot, mot den biten som heter Attensi Process, som tar ut plattformen på den type utfordringer. Altså implementering av nye IT-systemer, utrulling av nye oppdateringer eller digitaliseringer. Kan du si noe veldig kort om hvilke av de mer kjente ERP-plattformene dere har vært i nærkontakt med ved hjelp av dette? Ja, vi har jobbet med egentlig veldig mange av dem. Vi har jobbet med IFS, Microsoft Dynamics, SAP, og Oracle, og også flere mer hjemmelagde systemer, som for eksempel Daimler-Benz, som har et eget system som de bruker mot alle forhandlerne sine, som vi jobber med i Stuttgart og i Berlin. Hvis vi ser litt på hvilke typer selskaper som kjennetegner de prosjektene hvor denne form for læring særlig interessant, hvor stort må ERP-prosjektet være? Hvor stor må virksomheten være? Hvor mange brukere må det være for at dette blir en egnet og økonomisk interessant modell for læring? Det digital trening, og man da lager digitale løsninger, så det jo en veldig skalerbarhet jo større organisasjonen er. Vi jobber typisk med selskaper fra et par hundre ansatte og oppover, og ingen øvre grense, naturlig nok. Men og hva som lønnsomt, vi lager løsninger helt ned mot 70-80 brukere, hvor det de brukerne gjør har så store økonomiske konsekvenser, at det vel verdt å investere i å få trent dem i riktig bruk av systemene. Dere har jo flere ganger vist meg empiri, bokstavlig talt, som forteller noe om de effektene som oppnås. Ja. Kan du her over bordet si noe som interessant for lytteren når det gjelder målbare effekter? Ja. Ja, det mange måter å måle effekter på. Ja. Av og til så gjør man jo bare spørreundersøkelser, og så kan man gjennom spørreundersøkelser validere hvorvidt man svarer riktig eller galt. Personlighetstester gjøres jo faktisk som spørreundersøkelser. Men vårt hovedfokus å måle på endret adferd inni simuleringene. Så alt du gjør i simuleringene jo interaktivt. Det vil si at vi samler jo et enormt antall datapunkter på hva du gjør inni simuleringene. Og
de simulerte IT-prosessene og arbeidsprosessene, de jo der, og de realistiske. Så hvis vi kan se hvordan adopsjonen endrer seg, liksom fra første gjennomspilling til andre gjennomspilling til tredje gjennomspilling og så videre. Så vi får en utrolig god både gap-analyse og utvikling inne I systemet. Og enda viktigere enn det, så måler vi ofte, det jo ikke alltid at man kan gjøre det, men ofte måler vi på KPI-er I den virkelige verden. Hva effekten faktisk? Og ta et eksempel der, var et system vi gjorde for lagerarbeidere. Lagerarbeidere bruker jo sånne moderne systemer som snakker til dem på øret, og det snakker I koder. Pussy, vanskelige koder. som gir dem beskjed om hva de skal hente og hvor de skal levere. Og det lager vi en simulering på det systemet, og så trente de nyansatte på det systemet, og så sammenlignet de som hadde fått trening og de som ikke hadde fått det, og de så da en 17% forbedring de første 5 ukene på de som hadde trent på systemet før de begynte å jobbe. Og det fordi de hadde fått brukeradopsjon. De hadde forstått hvordan de skulle bruke systemet. Og det som så fint med den type arbeidsoppgaver at de blir målt hver dag på hvor mange pakker de pakker og leverer. Så det veldig, veldig lett å sammenligne mellom de som da har trent og de som ikke har trent. Så det jo et eksempel. Jeg synes at en viktig ting ved denne form for læring at vi snakker om de lange prosessene. Og I en lang forretningsprosess det ofte slik at det flere systemer involvert. Ja. Tradisjonell e-læring har ofte vært spesifikt mot ett system av gangen. Ja. Nå snakker vi om en læringsprosess som strekker seg over flere løsninger. Kan du si litt om hvordan dere setter opp en prosess som da skal vi si, tar inn I seg dette fenomenet at det mange systemer involvert I læringen? Ja. Ja, altså vi også lager jo selvfølgelig simuleringer på prosesser I ett system, ja. Og det fungerer veldig godt, men akkurat som du sier, veldig ofte så går en arbeidsprosess på tvers av mange systemer, eller det annen input, enten det på papir eller telefon eller hva det måtte være, som man har behov for å bruke I arbeidsprosessen. Og med vårt system så modellerer vi da hele arbeidsprosessen, uavhengig av system. Og det gjør jo, vi tenker jo at man må tenke arbeidsprosess når man lager trening. Det det du vil ha brukeradopsjon på. Og derfor så bygger vi det på den måten, og vårt system det tillater at man tenker på den måten og bygger systemet på den måten. Interessant. Jeg jo tekniker I utgangspunktet, så jeg synes det litt interessant å snakke om hvordan dette satt opp rent teknisk. Ja. Dette et software as a service produkt, kan vi si det så? Ja, det kan vi si. Hvor kjøres det? Det kjøres I skya da. som, Hvilken sky? Vi har noe på AWS og noe på Azure, så det litt begge deler. Så det sånn det fungerer. Et ekte født barn av skyen. Ja. Når vi titter på Attensive Technology Platform, så har den sikkert noen kostnadsdriver I seg. Det et eller annet økonomisk rundt denne plattformen som det kan være interessant å få noen synspunkter på. Hvilken økonomisk modell bygget rundt denne plattformen? Ja, så det en software as a service plattform. Så typisk, så det jo da en lisenskomponent som man betaler. Den skalerer typisk med antall brukere, og den skalerer med antall, vi har da 4 produkter som kjører på plattformen vår, antall produkter som en organisasjon benytter seg av. Og det typiske for oss jo at selskapene velger denne plattformen som en plattform for sin organisasjonsutvikling, sånn at de jo med oss I mange, mange, mange år. Og de jobber også på verktøyene for å lage sine egne simuleringer og lage sine egne modelleringer av IT-prosesser og andre prosesser. Dette litt interessant, for det du sier at å gå inn I denne plattformen ikke bare avgrenset I tid til selve implementeringsprosjektet. Kan man tenke seg at en virksomhet også benytter seg av denne plattformen gjennom en lengre periode etter at man kommet I, skal vi si, god kjørefart. Og kanskje bruker den mot nye ansatte, eksempelvis? Absolutt. De aller fleste organisasjoner har jo et sted mellom 10-20% nyansatte per år, eller I hvert fall fra 5-20% avhengig av organisasjon. Og mange av disse food to go organisasjonene har jo helt opp I 70% nyansatte per år. Så du har jo hele tiden en stor andel av de ansatte som trenger opplæring og trening I arbeidsprosesser. Så de bruker dem typisk til det. Og så det jo, dessverre eller heldigvis,
stadig nye oppdateringer og forbedringer i prosesser som må implementeres i organisasjonen. Mm. Og da bruker man disse verktøyene våre til å lage simuleringer på de prosessene og har det som en kontinuerlig utrulling og støtter egentlig implementering av nye prosesser fremover lenge etter første implementeringen. Atensi leverer da selve plattformen som en leiebasert tjeneste, og den leverer selvfølgelig også prosjekter som gjør den egnet for et selskap og deres prosesser, eller hva de nå skal bruke det til. Ja. Kan man tenke seg at et selskap også på egen kjøl bygger læringsopplegg og spill? Absolutt. Uten involvering fra Atensi? Absolutt. De aller fleste kundene våre har tilgang til verktøyene, og veldig mange av dem lager sine egne løsninger og sine egne treninger på vår plattform. Vi bruker våre verktøy til å lage systemer. Den største aktøren kanskje er Daimler-Benz, da, som sitter og har lisenser på vår plattform og våre verktøy, og så har de innleide konsulenter som lager simuleringene og ruller ut da, til sine brukere over hele verden. Vi snakker om verden. Og Atensi er jo et norsk fundet selskap. Hvor går veien når vi tenker i den internasjonale dimensjonen? Ja, vi mener jo faktisk at vi er verdensledende på det vi gjør. På vår type konsept og den måten vi jobber på. Vi har hatt veldig god suksess i det norske og nordiske markedet. Vi har satt opp nå et selskap i England som går veldig bra, i London. Vi har fått våre første 8 kunder faktisk i USA. Så vi regner med at vi i løpet av neste år, kanskje mot slutten av neste år, setter opp i USA og fortsetter videre ekspansjon. Så nå er det jo på en måte et res om å fortsette å ligge foran konkurrentene og vokse raskt, fortsette den raske veksten som vi har hatt de siste årene. Det var en ting jeg glemte å spørre om, men som jeg har lyst til å ta opp allikevel. Går det an å si noe om omfang og kompleksitet og hvor lang tid det tar eventuelt å sette opp en læringsvariant da, for en forretningsprosess? Det går. Hvor stort er et sånt prosjekt? Ja, det kommer veldig an på. Det er klart, hvis du skal ha en utrulling av et fullt ERP-system, og du må modellere de viktigste prosessene av det mot 10 000 brukere, så er det et ganske stort prosjekt. Hvis man skal gjøre en oppdatering av noen få prosesser, og sitte med verktøyene, så kan man gjøre det, hadde man sagt, på noen timer. Sånn at det varierer veldig fra prosjekt til prosjekt, egentlig, hva omfanget er. Så det er litt vanskelig for å sette akkurat et tall eller et omfang på det. Det varierer selvfølgelig. Det varierer. Og det er vel også riktig å si at i en ERP-implementasjon er det veldig mange prosesser som blir påvirket. Ja. Det man gjør i denne plattformen er jo å velge ut de mest sentrale, de viktigste prosessene, de som treffer flest brukere. Det er helt riktig. Det er helt riktig. Altså, igjen, det går på brukeradopsjon. Du må i hvert fall sikre, når du har en utrulling av et nytt system, at brukerne faktisk tar til seg den nye måten å jobbe på. Alle har jo vært med på utrullinger, altså denne type systemer, hvor man ikke lykkes med det. De aller fleste opplever jo det, men ikke sant? De får jo en fall i effektivitet etter at man har rullet ut et nytt system. Så det å fokusere på de viktigste prosessene, det er veldig viktig. Og i forhold til kostnad, det er i hvert fall mye, mye billigere enn å kjøre klasseromsundervisning, som er det som veldig mange bruker som alternativ fortsatt. Og det er mye, mye bedre. Altså, vi ser jo at det er et tall mellom 95% og 100% av brukerne som foretrekker vår måte å trene på, fremfor å gjøre klasseromsetrening. Så det er jo både mye rimeligere og mye mer effektivt. Min påstand er jo at svak brukeradopsjon, som jo er en vesentlig problemstilling for veldig mange prosjekter, det har en kostnad, bokstavlig talt, fordi svak brukeradopsjon forsinker jo gevinstuttaket. Ja. Og det er jo der vi må balansere kost og økonomisk nytte. Du bruker en kostnad på dette spillet, men du får igjen på den andre siden en effekt som handler om tidligere gevinstuttak. Ja. Er det en hypotese du kjøper? I aller høyeste grad. Det er veldig godt å høre, Trond. Jeg har selv vært med å rulle ut ERP-systemer, og det var da 2 timer med klasseromsundervisning og tilgang til videoer og litt sandbox-trening i et system som ikke hadde alle featurene på plass, og hvor det var mye dårlig data, og vi var ikke forberedt.
Og da får du et enormt effektivitetstap ved utrulling, fordi man har ikke fått trent repetitivt på den nye prosessen som du skal følge. Og da får man en, etter lang tid får man en utforskningsfase med organisasjonen. Nå må alle finne ut av hvordan de egentlig skal jobbe, og kostnadene der jo kjempestore. Det tror jeg alle enige om. Trond, hvilken tilbakemelding får dere fra de brukerne som har vært på denne plattformen? Stort sett fantastisk gode tilbakemeldinger. Veldig, veldig positive tilbakemeldinger. Det var som jeg sa, det var typisk tall 95-100% foretrekker dette foran, fremfor klasseromsundervisning. Samme type tall i forhold til e-læring og videotrening. Sånn at jeg tror jeg kan si at brukerne opplever dette som noe helt annet enn det de er vant til. Og da er det et par ting der. Det ene er at de faktisk får tid til å kunne trene med systemet i en realistisk setting, og en realistisk modell av prosessen de skal lære seg. Og det andre er, du kan trene så mange ganger du vil, fordi det er spillbasert, så er det faktisk ganske gøy å trene, for du blir drevet av å få gjort alt riktig. Så du trener repetitivt til de mestrer prosessen. Og så det beste av alt da, er jo at vi ser at, og etter at de faktisk har blitt sertifisert, så ser vi at de fortsetter å trene. Faktisk like mye som de har trent for å bli sertifisert. Og hvorfor gjør de det? Jo, de konkurrerer med kollegaene sine. Det er ganske morsomt. Du konkurrerer med kollegaene dine i best innkjøpsprosess. Det er en utrolig interessant effekt av systemet. Og du trener når du selv vil. Absolutt. Og det er også noe som, det er faktisk noen folk spør om, ja, men vi har eldre brukere. Eldre brukere er jo ikke noe glad i spill og liker ikke den type ting, men det er faktisk ofte de vi får mest positiv tilbakemelding fra. Folk som er eldre eller mindre IT-kyndige, de opplever ofte at den opplæring de får er så lite tilpasset dem. Mens med et sånt system som dette, så kan du, ja vel, hvis du må repetere 10 ganger da, for å lære deg den prosessen, ja, da kan du gjøre det når du selv måtte ønske det. Hjemme, eller i pauser, eller når du har tid på jobb. Mens en som tar det raskt, ja, han tar det på liksom 1 eller 2 gjennomspillinger. Så det er utrolig adaptivt til brukerne. Og veldig mange av disse eldste brukerne er de som er faktisk mest entusiastiske for dette. Fordi de får endelig et verktøy som de, hvor de føler at de også får lært seg å mestre systemet. Kan man si at det er mindre stress rundt læringsprosessen? Ja, det vil jeg absolutt si. Absolutt si. Det er akkurat det de gir tilbakemelding på. De senker skuldrene. Endelig noe jeg kan sitte og trene med. Og føle at jeg ikke er helt på hæla når de slår på knappen, liksom, og du får nytt IT-system ut av alle brukerne. Trond, vi snakket jo litt om at det er noen internasjonale ambisjoner her, UK, USA. Det høres veldig spennende ut, og jeg har store forventninger til det. Men det kunne vært også interessant å høre hva som ligger i roadmappet. Hva kan vi forvente oss av utvikling i plattformen i årene som kommer, hvis det er mulig å si noe om det? Ja, det jeg kan si er jo, vi har jo nå 4 ulike produkter som retter seg mot ulike kundebehov. For dette e-process, som vi har snakket mest om i dag, som går på IT-sentriske prosesser, er en del av det. Noe av det viktigste vi ser på der er jo å utvide spektret av produkter. Det kommer til å komme flere produkter som retter seg mot ulike brukerbehov som de har. Så det er liksom en av de aller viktigste tingene. Og så føler vi jo veldig at teknologien jobber for oss. Så bare den endringen som har skjedd med båndbredde, de 7 årene vi har holdt på, gjør jo at vi nå kan levere løsninger som er mye mer high-end enn det de var. Men vi er jo fortsatt veldig begrenset ofte til båndbredde på mobilen og så videre, så vi ser jo mye teknologi som utvikler seg i riktig retning for oss. Og så er det klart at AR, VR, denne type nye teknologier, vil jo bare gjøre dette bedre. Ikke sant? Vi lager allerede VR-løsninger. Dessverre så blir jo 30% av brukerne svimle av å bruke dem. Så det er en begrensning på VR foreløpig. Men vi lager VR-løsninger, og vi tror AR blir helt strålende. For da kan du begynne å trekke denne simuleringsbaserte treningen over i virkeligheten. Og kan begynne å gjøre samme type trening, ikke sant? I overgang til arbeidsprosesser som skjer i virkeligheten. Sånn at vi føler vel at tiden jobber både for oss og for denne metoden å trene på. Så vi har mye å se frem til, bokstavlig talt. Absolutt. Trond, tusen takk for at du ville dele disse tankene med meg rundt Atensis tilbud og Atensis status og utvikling fremover. Jeg må si at jeg gleder meg til å følge selskapet i årene som kommer, og er veldig glad for at dere ville være med på mitt ERP 2020-seminar i år. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov til å være med. Det var en fornøyelse. Det var hyggelig å ha deg. Takk skal du ha.